Da er det en test. Test, test 2, test 4, test 80. Hallo, folkens. Nå er jeg på vei ned, fordi jeg må ikke sove. Jeg blir kamuflert i mørket. Nå skjønner vi. Jeg får ikke så. He doesn't give a fuck. Vi kan med flert igjen. Kikøy. Ta-da! Så er det noe å spise her. Nei, selvfølgelig. Det er ikke en dritt å spise. Hva er klokka? Klokka 12. Ja, men det blir ikke. Nå ble jeg gul. Å nei, jeg forsvant. Jeg hater trapper. Så, nei, jeg bare ville videoblogge litt, siden jeg har ikke en dritt å gjøre, og jeg klarer ikke å sove. Åh, hva faen er det for noe? Åh, det er skvatt. Åh, shit. Det er sånn... Ja, det er sånn. Ja, det er hunden min, det. En mollepus. En stor, flettet... flett kvadrativer, ikke sant, Molly? Baby! Nei, hun vil ikke si hei. Og hvis jeg liker sånne videoer at jeg bare filmer sånn helt random. Du er ikke tykk i din greia med din bæsj. Men ja, hvis jeg liker at jeg bare lager sånne videoer, for eksempel hvis jeg er på skolen og bare snakker til deg og redigerer videoene i sånn jette. Dere skjønner hva jeg mener, ikke sant? Ja, jeg håper det. Fordi jeg håper det. Så vi snakkes senere. Ha det bra! Ja, nå sitter vi oppe på senteret da, og ikke gjør en dritt, fordi vi venter på en time. Det er en dritt. Og... Ja, la meg egentlig på do. Men jeg orker ikke gå på do. Så... Nei, jeg blir... Snakkes om to sekunder. Nå er jeg snart hjemme, og fy faen, det er kaldt. Og jo, jeg har hatt så dårlig mage på skolen i dag, og det er helt sykt. Det er litt for mye informasjon der, men I don't give up all, kan jeg nå. Ikke for å være skikkelig bedre, men det er skikkelig noe til magen, og jeg har ikke spist hele dag. Og bare sånn, hvis noen lurte, så har jeg veldig vondt i magen, så jeg er nå hjemme om 2-3 minutter, eller jeg kødda om 1 minutt, så bishami, sure love her. Så vi snakkes om noen få sekunder. Så ja, nå ligger jeg egentlig bare på sofaen, og jeg måtte kansellere kinoen med Victoria på grunn av at jeg har fått, eller jeg har hatt diaré. Det er egentlig ganske
kleint å fortelle det, men fuck det, det er normalt å få sånne ting. Ikke sant? Nei, ja. Så jeg kan ikke dra på jobb i morgen, siden jeg jobber på en restaurant, og når man har sånne ting, så er det egentlig dumt å jobbe på en restaurant, og ja, dere skjønner hva jeg mener. Så jeg håper at jeg blir litt bedre i morgen, slik at jeg kan kanskje dra på bursdagen til bestevenninna mi. Tanken på at bursdag da er, vi er ikke så mange, og så skal vi være så intimt, men det er mer sånn, jeg må liksom ta fri fra jobben sin, at det blir litt risiko, eller risky å dra på jobb, og stå og lage mat mens du har sånne ting som det der. Og selv om jeg har blitt bedre i morgen, så er det fortsatt at jeg har hatt det, og det kan smittes over, siden det er jo ganske så mange som kommer til Fridays nå i morgen på lørdag. Så det er jo ganske dumt å ikke få jobbet i morgen, siden at jeg har vært syk, liksom. Så jeg får jo håpe at jeg kan komme på bursdagen til bestevenninna mi, noe jeg tror er mest sannsynlig at jeg kan, fordi jeg tror jeg blir bedre til da. Og så får jeg håpe at det her går over om et par dager, eller nå snart, slik at jeg ikke må på do hver annen minutt. Så, ja. Så det er egentlig ikke så veldig mye mer å si eller å vlogge om. Så jeg håper at dere likte den første episoden her. Og jeg skal prøve å lage en episode hver uke. Der er for daily vlog. Så ja. Ja, jeg er litt skadet nå, liksom. Så jeg håper dere likte daily-vloggen, og vi snakker senere. Ha det bra!